Her er min versjon av en sånn pocket dredge-greie. Det er en flaske med et rør. På røret så er det lagt på en liten bit metall. Kan være hva som helst. For å unngå at det spyler opp i munnen min når jeg suger inn vannet. På korka så har jeg satt en slange, sånn at hvis jeg skal tømme to flasker, så kan jeg helle ut noen stykker uten at jeg trenger nødvendigvis å få suge på det vannet og det munnstykket etterpå, så du skrur jeg bare ta korka. Så fungerer det.